Velkommen alle sammen til Gamer.no sin Hearthstone-turnering våren 2015. Første match så skal vi se Kjex spille mot Profix. Kjex har vært nummer 1 i både Europa og Nord-Amerika. Og Profix er selvutnevnt Norges spiller, og med han kommer til å ta denne serien 4-0. Så skal vi gå inn og spectate gamet. Kjex har med seg Druid, Rogue, Mage, Warlock og Warrior inn i denne turneringen her. Og Profix har med seg Paladin, Druid, Warlock, Shaman og Mage. Begge to har bannet motstanderne sine Mage-decks. Og det er jo kanskje fordi at Mage er ganske vanskelig å analysere i forkant. På grunn av det er såpass mange forskjellige type decks man kan spille som Mage. Det kan være alt fra superkontroll med Freeze Mage til type aggro-decks med Echo of Medivh og X, som har kommet veldig nå i siste metan. Profix spammer vist litt emotes her. Jeg får tydeligvis ikke mute han på dette her. Hvis han fortsetter sånn, får vi bare med ben om å gi seg. Men vi ser et veldig interessant deck fra Kjex her. Han har begynt å spille mye Pirate Rogue i den nye sesongen nå. Og han har klart å komme seg helt opp i rank 18, som han er nå, med denne type decks da. Dette matchupet forventer jeg skal gå i Kjex sitt favør, ettersom Rogue har ganske mye damage man kan bruke mot Shaman, og Shaman ikke har særlig mye health gain eller taunt. Det er som om Profix spiller et deck som er veldig fokusert rundt spells, og det kan hende vi får se en Maligos eller lignende her. Se som Kjex velger å remove disse totemsene. De kan være litt farlige å ha på bålet, ettersom han vet jo aldri om motstanderen har flametank totem eller lignende, til å trade med minionsene eller pushe damage to face. Profix spiller på curve her, og spiller Piloted Shredder, selv om den trades relativt lett inn i med SI7 Agent. Kjex velger å ikke trade med Piloted Shredder. Det kan stilles litt spørsmål rundt, men jeg tror han tar riktig valg her og velger å begynne å rushe ned Profix, som ikke har, som sagt, ikke har noe særlig health gain. Og siden Profix velger uansett å trade inn i SI7 Agent, så fikk han på denne måten 3 mer damage på Profix. Og det kan være veldig avgjørende i slutten av matchen. Kan enda Kjex velger å spille Southsea Deckhand her, og for å clear totemet og pushe mer damage gjennom. Det gjør han. Det virker som om Kjex allerede har klart å etablere seg et ganske kraftig board. Og med Tinkertowns Tinkers Sharpsword Oil og Assassin's Blade, så kan han begynne å pushe gjennom ganske mye damage veldig snart. Profix velger å trade og få fjernet Azura Drake, som kan være ganske lurt mot en Rogue, ettersom Rogue bruker veldig mye spells. Allerede på turn 7 så har Shaman bare Profix bare 16 HP, og det kan bli ganske farlig ettersom Rogue har en tendens til å ha veldig mye kraftige spells. Crackle endte opp med å bare deale 3 damage, som er litt uheldig for Profix, ettersom han da også må trade lille spideren sin inn i Azura Drake. Men det kommer nok til å gå fint, ettersom at
En liten spider har ikke så mye verdi, men det er alltid kjipt å tape sånne RNG. Tape i sånne RNG-sammenhenger. Ser ut som han kanskje kommer til å spille double feral spirit for å beskytte seg mot våpenet til Kjeks. Og bruker nok mest sannsynligvis også Rockbite Weapon til å fjerne SI7 Agent. Vi får se om Kjeks velger neste turn å beholde tempoet og spille minions og Tinkers Sharpsword Oil, eller om han bare spiller sprint og begynner å cleare wolvesene. Han kan velge å spille Blade Flurry her og sette opp med nytt våpen. Ettersom Blade Flurry fjerner begge Spirit Wolvesene. Dessverre for Profix så sitter han med dobbel Hex på hånda. Som er ganske dårlig i et matchup mot Rogue, som hovedsakelig bruker spells og våpen. Det beste toppdekket antakeligvis Profix kunne fått der, er Harrison Jones, men det virker som at dette blir lethal neste turn nesten uansett. Ofte så har man Shiv eller lignende i et Rogue-dekk som antakeligvis kan draw via sprint. Det ser ut som dette kan være lethal hvis Nei. Det er ikke mulig med lethal denne turn, men han setter seg for en veldig sterk neste turn. Å, ja. Se der, ja. Han traff med Så da var første match unnagjort.